Når vi skal regne areal, så areal forkortes med A for areal. Det flate innhold. Det et navn vi kan kalle det for. Vi kan også kalle det for overflate. Det spiller ikke noe rolle om vi kaller det for flateinnhold eller overflate, men det vi gjør når vi har areal, det at vi tar en side, og så ganger vi med en annen side. I noen firkanter, noen rektangler, så ser vi det at kanskje har vi en side her og en side her, og de er like. Hvis de er like store, så A er lik S ganger S. Vi kan også skrive det som A er lik S i andre. Men hele poenget her at vi ganger en side med en annen side, og da får vi et mål på hva figuren inneholder. Nå skal vi straks se på hva vi kan gjøre hvis vi da ikke har sider som like store. Hvis jeg har et rektangel, da har jeg altså rette vinkler, sånn som her. Da måler jeg, eller så ser jeg på figuren, hva lengdene. Hvis den ene lengden for eksempel 4 cm, og den andre 2 cm, så vil det jo også være slik at hvis det et rektangel, så det 4 cm nede og 4 cm oppe. 2 cm høyre, 2 cm venstre. Vi kaller gjerne disse sidene for lengde og bredde. Og arealet lik lengde ganger bredde. For kortet så skriver vi det som A lik L ganger H. Når vi skal regne ut dette her, så skriver vi gjerne opp en sånn A for å vise hva vi gjør, og så tar vi den ene siden. Det som viktig at vi tar sider som ikke like, så denne jo lik den. Da ganger jeg denne 4 cm med en som ikke lik, altså 2 cm. Da skriver jeg 4 cm ganger 2 cm. Når jeg multipliserer eller ganger en side som har et mål, som centimeter, med en annen som har mål, sånn som centimeter, så skriver jeg svaret som centimeter i andre. Dette viser meg at jeg har tatt centimeter og ganget med centimeter, da får jeg centimeter i andre. Det kalles også kvadratcentimeter. Så tar jeg tallene 4 ganger 2 og får 8 kvadratcentimeter. Og dette en måte vi kan skrive arealet på, som en fin oversiktlig måte. A lik, og så skriver vi regnestykket, og skriver svaret. Dette sånn vi regner rektangler, som har litt enkle tall å forholde seg, som vi kan forholde oss til. Så som lett å regne i hodet.